Konkurransevilkårene innenfor luftfarten har etter hvert blitt så beintøffe at selskapene bruker enhver anledning til å shoppe rundt internasjonalt i manglende lovverk når det gjelder ansatte sine rettigheter, når det gjelder muligheten for å unndra seg skatteforpliktelser, og etter hvert så er vi redd for at dette også går utover ting som tilsyn for eksempel. Derfor så er det viktig for oss å løfte luftfarten som bransje opp på et internasjonalt nivå, og derfor er det også viktig for meg å bruke anledningen her i dag til å snakke på europeisk nivå om at vi må få på plass et internasjonalt regelverk når det gjelder disse spørsmålene. Og da må vi starte med Norden og med Europa, og dette er en veldig god anledning til å gjøre nettopp det.